En av landets mest profilerte partyfiksere. Han heter Sverre Goldenheim, og han har vært en stund borte fra rampelyset nå. Ja, det har du rett i, men nå er han straks tilbake igjen, vet du. Fordi han er nemlig en av masse norske kjendiser som skal være med i Klovn Kaspers nye serie som kommer til høsten, Unnskyld Norge. En serie vi gleder oss veldig til. Så i den anledning så fikk vi rett og slett muligheten til å møte karen, og da spurte vi, hva driver du med nå? Mitt navn er Sverre Goldenheim. Jeg jobber som partfikser, promotør og nettverksbygger. Det er lenge siden vi har sett deg på skjermen. Ja. Hvordan er det å være tilbake igjen, holdt jeg på å si? Det var veldig deilig å være borte så lenge også. Jeg føler at jeg har gjort mitt, eller gjorde mitt en periode der. Når det gjelder det skimelsgreien og sånn, folk er veldig opptatt av det. Jeg skal ha ræv, ja. Jeg skal ha ræv. Hva driver du med om dagen egentlig? Du, jeg er guest relations manager i Furseth-gruppen, så litt mer voksen utgave av jobben jeg har hatt tidligere med å promotere nattklubber. Nå er det restauranter det går i. Vi må ha litt track, så vi har med et litt alkometer i dag. Kan du tenke deg å gjøre mer TV nå som du er litt tilbake igjen? Ja, altså det er ikke noe mål jeg har, men vi får se hva som skjer, rett og slett.